strålende I Europa da på torsdag. Felix Horn Myhre skåret også mål I den matchen. Har vært generelt veldig god for Brann. Ene og alene får med seg noe her fra Brann stadion. Det lettere sagt enn gjort. Niklas Castro kan bruke skuddet. Det et meget godt forsøk. Det. Trekker seg inn I banen. Skyter like utenfor den tidligere Ålesund-spilleren. Står med mange spillere inn I Ålesund sin boks. Og så opp med skuddet. Rett på Sten Grytebust. Om det her fortsetter, kan det bli en meget travel dag på jobbet. Bård Finne. Det små flater. De treffer på pasningene og gjenvinner ballen. Og den da. Sander Kartum som prøver seg. Brann gjenvinner, men de lykkes ikke med det, og da spiller seg langt inn her Brann. Da kan man snart ta skuddet. Skuddfinter, og så gjennomspillet. Står etter Kartum. Der spill på små flater, og der sitter han fra Børsting! Man har etterlyst det sluttprodukt fra denne mannen. Spillemessig har det vært bra. Han får start igjen. Totre skuddfinter fra Elton Nilsen, så et gjennomspill, gjenvinning, småspill, og så en kompromissløs avslutning. Elton Nilsen. Kartum. Børsting. Ny god vekk, og så det herlige tyngdeoverføringer. Han blir skubbet litt ut av balanse der. Kristensen forbi en. Ganske god dribler, og så har han dette kvikke tempoet som kan skape problemer. Entusiasme til tross for at det her mellom to sensasjonelt viktige matcher. Her blir Felix Horn Myhre. Ut til Helene Nilsen, han tar skuttet! I tverrlegger, Børsting! Castro. Andre Pedersen. Det så lekkert! Se på Felix Horn Myhre! 2-0 Brann! Og bare kjele ballen I mål! Han eier den situasjonen der, Felix Horn Myhre! Så det dette småspillet. Han har kjøligheten til å vente ut både midtstopper Frøysa og keeper. Niklas Castro. Se på den ballbanen der! Den hadde ikke Sten Grytebust tatt. Trace Murray. Han sender frem mange Ålesund. Gir dette angrepet her en sjanse. Isak Atanga skyter fra spissvinkel. Det blir greit for Dyngeland. Kittolano. Ut til Bjørn Martin Kristensen. Ser man ta skuddet. Han gjør også det. Herlig forsøk det fra Bjørn Martin Kristensen. Det et meget godt forsøk. Den spretter foran Dyngeland. Den ikke... Felix Horn Myhre. Sivert Elton Nilsen. Det gjenlegget der. Castro. Løsner skudd. For en avslutning! Han har vært så god I dag! Han kroner en meget sterk første omgang. Med en vanvittig scoring! Se på det lekkere småspillet. Helene Nilsen, gjenlegg, Felix Horn Myhre. Vips Castro spilt fri. Han har gitt dem et forvarsel I dag, Castro. Denne går innenfor stengene, og da det umulig
på det skuddet der. Rushdie. Og ballen spretter Brandt sin vei. Kortum stoppes av en god Ålesund-keeper. Hva er planen? Gjør dere noen endringer? Nei, vi må forsvare oss i 4-5-1, for vi håndterte ikke det å forsvare oss i tre ledd. Den er grei. Legger om formasjonen. Erik Huseklepp gjør Brann noen endringer. Finne. Felix Solmyre. Finne i retur. Ny avslutning for hjemmelaget. Slås den helt inn, og Isanga og retur i mål av Tanga. Det er sitt femte for sesongen. Ålesund har fått scoring på Brann stadion. Og de har fått et snev av håp her. Mot hjørnespark fra Kittolano. Går litt til veien for hverandre der inne, Brann-spillerne. Den går Isanga, og returen er at Tanga våket frem. Beviselig målskårer i Eliteserien tidligere i karrieren. Mella. Martin Christensen. Bra gjort av Christensen. Det helt strålende gjort. Får en gunstig mulighet der Ålesund vinner ball tilbake ved Felma. Ferdinand Nilsen, som er sterk i enden i spillet, får en 3-4. Vips er Bård Finne gjennom. Han ledes utover. Trekker seg inn, og her er det Ulrik Mathisen til Bård Finne. Og 4-1 til Brann. Innbytteren kommer inn med finesse og stil. Og Brann svarer. Mange, og da åpner det seg opp. Bakover, da åpner det seg opp. Kontringsrom for Brann. Se på Bård Finne her. Motsatt av Ulrik Mathisen. Han chipper den over keeper, og Bård Finne, han fullfører det hele. Brann har respondert på Ålesund sin scoring. Nå kan det jo bli helt kok her. Ålesund har sluppet opp, de prøver å angripe litt. Andre omgangene, Ålesund har sluppet inn ekstremt mange mål denne sesongen. Å, se på Ulrik Mathisen, det der er så godt gjort. Og han fortsetter. Blir et litt langt touch, men det er en herlig detalj. Spiker opplyser om at man kan stemme på dagens beste Brann-spiller. Det er mange å velge mellom. Viktig å få måten Brann spiller fotball på. Ruben Kristiansen fått ham tilbake i godt slag. Børsting fyller på. Kommer i kjent driv. Nydelig chip igjen opp til Bård Finne. Sterk redning av Grytebust. Simba, som er tilbake fra lån i GIF Sundsvall, hadde 90 minutter på tampen. Så er det Bård Finne, som fikk skåringen sin fra sin toppskårer. Nå er det bøtter inn i alle turneringer denne sesongen. Han er sattes av Aune Heggebø. Segberg går av. Inn kommer Amidou Diop. Og Markus Karlsbakk. Det var Moses som skal inn. Corner slås mot første. Kulminerer i utspill fra Dyngeland.
lite rom der inne. Martin Kristensen får frispark, tar det kjapt. Det er godt gjort, lurt gjort. Men de går seg, ja, holder på å gå i stykker. Godt touch av Ketolano før han setter på frekvensen. Og så ut over sin linje. Kom fra Lillestrøm i 2021. Her er Pallesen Knudsen på raid. Herlig slipp da til Ulrik Mathisen, som har med seg Aune Heggebø. Og det er fem! De to innbytterne kombinerer. Ulrik Mathisen fortsetter å dele ut målgivende pasninger. Og Oksen fra Obama setter inn det femte. Det er strålende brandangrep. Kjapp, progressiv fotball i lengderetningen. Ja, Aune Heggebø. Og inn kommer Eivind Fauske Helland. Spillere som kan bekle mange forskjellige posisjoner med bravur. Karlsbakk. Godt touch av Ketolano. Ut til Ødemarksbakken. Her er Frøysa. Frøysa! Det er en meget sterk kvalifisert redning. Opp med en hånd der. Det er et brukbart forsøk det. Fra Frøysa. Mellom. Han er råsterk. Ta med seg Ulrik Mathisen, Sven Krone. Komplementerer på overlappen. Og han går på skudd. Stopper i metallet. Eklumpet sitt. Grytebust som redder. Alles Knudsen. Fellmann bryter foran, slår bort den, Sven Krone. Felix Horn Myhre har levert en ny strålende brandprestasjon, og her har vi banens beste i aksjon. Tar med seg Børsting. Corner slås mot første, Frøysa vinner duellen ved første. Og matchen er over, Brann vinner solid 5-1 her. Vi kom ut.